Jeg tenker at samtidsmusikken er som livet selv. Noen ganger utrolig vakkert og enkelt å forstå, mens andre ganger smertefullt og vanskelig å fatte. Samtiden er jo her og nå. I nået prøver vel de fleste mennesker å se verden og hva vi er en del av. Og jeg tenker at det ligger i oss mennesker å utfordre og videreutvikle hva vi som mennesker er og står for. Alt dette gjør de nominerte i denne kategorien, men de gjør det for musikken og med musikken. De ser hva som er musikk her og nå, og de pusher den videre og undersøker hva musikk er og kan være. På denne måten berører og beriker de oss som er så heldige å få ta del i det de skaper. Og de nominerte er... De nominerte med kategorien samtid er Ensemble Neon for Neon. Henrik Elstenius, Elisabeth Holmertz, Tore Augustad, Ivan Ludlow, Silje Ake Jonsen, Jenna Lettegren, Ebba Rydd, Cicada, Kristian Eggen, Cecilie Løveid for Ophelia's Death by Water Singing. Maja S. Koratke, The 24, RNCM Chamber Choir, University of Huddersfield Chamber Choir, Stian Vestrus, Hill-Sofia Tafjord, Phil Julian, Mark Durgan, Antoine Chessex, Lasse Marau, Nils-Henrik Asheim for Crepuscular Hour. Trondheim Voices, Jon Balke, Mata Graf for On Anodyne. Og vinneren er... Ensemble Neon. Ensemble Neon ble etablert i 2008 av Jan Martin Smørdal og Julian Skar, sammen med en rekke musikere med bakgrunn fra Musikkhøgskolen. Dette er deres andre spillemann. Tusen takk. Utrolig stas. Jeg skal si takk på vegne av Neon, alle de som står her og noen som ikke står her i dag. Vi vil gjerne takke Erik Amundsen fra Grappa, alle involverte i Rainbow Studio, Ingar Hunsgaard, produsent Håkon Stene, Blundebuss, designerbyrå og ikke minst Jenny Wahl som har skrevet tekst. Tusen hjertelig takk. Og vi vil gjerne dele denne prisen med alle de hardtarbeidende, dyktige, fantastiske samtidsmusikerne som er i Norge. Tusen hjertelig takk!